Hjertelig velkommen skal du være til 433 Bodø/Glimts helt egne podcast, som alltid I samarbeid med K. Hansen Optikk. Vi har spennende greier på menyen til deg I dag. Aller først du hører kanskje I bakgrunnen at det fikles og trikses litt med mikrofonen. Det Marius Høybråten som inne som sidekick. Gjest, nei ikke gjest, programleder. Du det ikke det det heter. Du programleder. Ja, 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 du kan kalle det det, men sidekick fint. Det, du liker det best. Ja, sidekick litt, sånn, litt frekt, så den tar jeg. Du tar den. Ja. Jeg skal stille inn stemmen din mens vi prater her. Du en medium på alt her, tror jeg. Du, hvordan går det med deg? Du tilbake I Bodø etter en deilig juleferie. Vel overstått jul og godt nyttår. Jo, takk. I like måte. Det har vært fint. Fått koblet litt og trent godt og... Og pleier kroppen etter en lang sesong, men jeg merker at det begynner å krible I beina og klar for å starte opp igjen. Det. Ja, når jeg og du sitter her, så dere jo ikke I gang enda. Når podcasten slippes ut på eteren til folk, så har dere jo trent I ukes tid. Jeg regner med at du gleder deg til å begynne å leke litt med ball igjen. Ja, det blir godt. Du merker det. I jula så det godt å ha helt fri, men med en gang nyåret kommer, så begynner alle kjent og kjære å jobbe, så da blir det mye dødtid. Så da lengter man litt etter fotballen, det Men klart du kan jo ikke gjøre sånn som jeg gjør I jula For jeg kobler jo helt av Legger meg på sofaen, spiser julekake og smågodt Og sørlandskips med spansk paprika Det kan ikke du gjøre Du må holde kroppen I form Ja da, det blir lagt ned noen treningstimer Og så det kanskje ikke I hvert fall for meg personlig Så banker jeg ikke opp den største tallerken med julemat Det porsjoneres litt grann så, Men det går fint Det en vane det normalen for meg så. Hva gjør du for å holde formen på topp I løpet av jula? Nei, først og fremst det havregrøt hver eneste frokost Og prøve å trikse og mikse litt med den Det ikke noe tromserull og røka laks på deg? Nei da, kanskje innimellom, men ikke så ofte Og så det mye trening Det trenes, løpes Vedlikeholde formen, og så kanskje trene litt ekstra på ting man kjenner et behov for Sånn inn mot sesongstart Så, ja Spennende. Da regner jeg med at det blir godt å leke med ball igjen. Da. Veldig. Det skal bli godt å starte opp. Så skal vi dra ut I Spania om ikke så lenge også. Det ser i hvert fall jeg frem til. Ja, det regner jeg med. Du er mer en sommerperson enn en vinterperson? Ja, det litt begge deler egentlig. Kjøpte meg jo nye skøyterski her nå, senest I går. Ja vel. Så, men akkurat nå så det vel 30 meter I sekunden og ordentlig regnskyr, så vi får se da om vi får brukt det. Men jeg tar litt sommer, jeg tar litt vinter. Ja, det fint. Jeg har vært et par turer I Bestmoreng allerede I år, og det var hardt. Det var hardt, ja. Jeg gikk på ræva, jeg sto helt stille, og plutselig datt, og det nok av det ondeste jeg har vært borte. Ja, men den obligatoriske tryen, den skal man alltid ha det. Ja, det viktig. Det helt rett. Du, I dag får vi jo storfint besøk, Vegard Sandnes. Hva vet du om han? Nei, jeg kan ikke si at jeg vet alt for mye. Det var vel ikke gamle karen da. Nå var det han debuterte I Glimt, var det 2001? Ja. Stemmer, da var jeg 6 år gammel. Så da var vel jeg mer opptatt av med andre ting enn fotball. I hvert fall å følge med på TV. Så ikke alt for mye kunnskap der. Nei, spennende. Ja. Du har tenkt, siden du nå har gjort bodøværingen, du har vært der et par år, nå skal du være programleder I denne podcasten her, så må jo det generelle kunnskapsnivå om Bodø/Glimt opp. Det klart. Er vi enige om det? Ja da, uten tvil. Så jeg tenkte litt sånn at I hver episode nå, så vi på et eller annet, tidspunkt så kommer vi ut og kommer innom det. Så jeg tenkte, men det litt gøy å stille et spørsmål, og hvis du kan det, så jo det bra, da består du på en måte eksamen. Hvis ikke, så må du bare følge med, og så får du kanskje svar, og så tester vi igjen på slutten av episoden om du har lært noe nytt. Ikke det fint? Jo, den er god. Så jeg tenkte kanskje at I dag, så Vegard Sandnes, han spilte jo sin siste kamp for Bodø/Glimt I 2007. Mot Sogndal Det kommer vi sikkert å komme litt inn på Han rakk ikke å få være med på grunn av skada I de vektige kvalikkampene På slutten av sesongen og Spørsmålet til deg hvem møtte Bodø/Glimt I kvalikken I 2007 Og hvordan gikk det? ja
Ja, nettopp. Da har jeg det bare å følge med, Marius. Det blir bra. Før vi slipper han Vegard inn her, så skal jeg også spørre deg om, for akkurat når vi sitter her nå, så er terminlista for sesongen 2022 ute. Og nå har jo den vært ute i ukes tid, og folk hører det her, men jeg kan spørre deg likevel, hva har det å se? Altså, Glimt møter Rosenborg hjemme i første serierunde, Sandefjord borte, så er det Vålerenga hjemme. Hva har egentlig terminlista? Har det noe å si for dere som spiller, eller er det egentlig hip som happ, hvem til du møter hvem? Nei, altså det viktigste med den terminlista er vel kanskje at det er veldig stas å ha hjemmekamp 16. mai. Annet enn det så vet man jo at man møter alle lag to ganger hjemme og borte. Så vi tar det som kommer. Så er det ikke så nøye hvem som kommer når, egentlig. Og når det gjelder gress, for eksempel, Sandefjord har vel fortsatt gress, hvis jeg ikke tar feil. De møter vi tidlig på våren, i Rosenborg sent på høsten, sammen med Lillestrøm. Jerv har vi på sommeren da. Men ellers er det liksom, gresskampene på hver sin ende av terminlista, det er kanskje ikke et sånt kjempepluss i utgangspunktet. Ja, nei, det kommer litt an på hvordan du ser på det, men det er rett og slett bare en utfordring som må løses. Og så har vi... Ja, det er kanskje litt en utfordring, men vi må jo til syvende og sist bare løse det på best mulig måte, og så får vi se hvilke triks vi klarer å dra på hatten innenfor de kampene på sommeren, der hvor det er litt avstand mellom dem. Mm. Så. Du var inne på 16. mai. Det blir heimekamp mot Tromsø 16. mai. Slag om Nord-Norge i tradisjonen, tror jeg det blir fint. Det blir all right, det. Nå har vi jo klart å sikre oss Espejord også, så det blir vel ekstra stas for han også. Kanskje gjøre en god figur ut på Aspmyra mot nettopp de. Jeg har satset på at det ikke kommer grisehoder flygende fra bortesvingen og den type ting. Da. Nei, men det kommer sikkert. Men det vet jeg at det takler Espejord helt fint. Så får du stå der og imellom og ta imot. Ja, jeg lager ribbe av de grisebitene som kommer. Så, ja, så smale hov-variant. Det er fint. Ja, en liten vri der. Hybrid. Det går ned. Du, vi klarer vi for å slippe Vegard Sandnes inn i studio. Så da sier vi velkommen til han. Skal vi se. En gang til. Ja, det finnes bare en av han sprenger flere mil, dribler med stil og spiller aller best mot TIL, finnmarkingen som spilte seg inn i alle Glimt-supporternes hjerter på starten av 2000-tallet. Han har igjen gjort bodøværing av seg, og nå setter han her i lag med oss, Vegard Sandnes. Hjertelig velkommen til 433. Tusen takk for det. Det var veldig... trivelig å bli spurt om å komme hit. Ja, jeg har egentlig gledet meg lenge. For du er et av de første navnene som folk begynte å snakke om at vi måtte invitere hit. Og selv om jeg kan jo innrømme at jeg husker ikke så mye fra de første årene dine som glidspiller. Da var jeg ganske ung. Men jeg har sett at blant fansen så har du en stor standing. Hvordan opplever du det? Ja, det er jo selvfølgelig trivelig å høre det da, og kanskje var det de her enkelte av de tilkampene som satte mest spor da hos fansen, og som de satte mest pris på da. Ja, var du best mot TIL? Er det sant? Nei da, men det kan jeg jo ikke si da, men jeg hadde noen bra kamper mot TIL, og det var jo 16. mai, og det ble jo gjerne litt hauset opp de matchene der, og det var jo et årets høydepunkt, så det var nok den sto nok litt og blir husket litt sterkere de matchene der da. Ja, var det mer fyring i deg da, kanskje? Var det det som gjorde det? Nei, men man var jo bestandig skjerpet, sant? Jeg kommer jo fra Tromsøland, sant? Så man vil jo vise at man hadde valgt rett klubb da. Ja, sant. Kjenner du noe på det, Marius, at man kan være mer på i den type kamper? Ja, selvsagt. Det betyr litt ekstra. Det er ingen tvil om. Ja, topp. Du sier du er fra Tiland. Kirkenes er vel heimbyen din. Det er vel ikke den plassen i Norge man ofte ser profesjonelle fotballspillere som kommer derfra? Nei, det er det jo ikke. Men vi har jo... Sant? Ole Halldorsen kommer fra Buggenes, som er i samme kommune, og så er det jo rundt Varangerfjorden, så er det jo en del som har kommet. Sant? Stefan kom fra Vardø til Bodø som 14-åring, og Sigurd Rusfeldt og Morten, sant? Så det er jo... Det må være noe i fjorden der. Ja, du snakket om Morten Gans Pedersen selvfølgelig, ja, ja. Selvfølgelig. Han er vel den som har nådd lengst av finnmarkingene, eller?
Ja, det er vel, det kan man si at han har den. Skulle tro det, noen mål i Premier League og sånn. Det å være fra Kirkenes og spille fotball da, hvordan, hvor tidlig i din, ditt liv skjønte du at du var fotballspiller du skulle bli? Nei, ja, det var jo ganske tidlig. Jeg hadde en far som var fotballspiller, og blant annet spilte med de her gamle guttene på landsdelslaget. Sånn at det var liksom satt ganske tidlig. Men jeg drev på med alt med friidrett og handball og fotball da. Å vokse opp i Kirkenes var jo fantastisk for å være. Der var det, vi hadde en del sånne grønne lunger i byen som var ganske perfekt på sommerstid å drive fotball med. Så det var mye sånn uorganisert aktivitet. Mm. Ja, men du spilte selvfølgelig organisert fotball også, men i tillegg til mange andre idretter som du er inne på, så du må ha vært hektisk. Jo da, det var det jo. Det er jo klart at når du bor i Finnmark, så er det en del racing også, til og fra kamp. Men det er jo en del av det som gjør at samholdet i de lagene rundt omkring på sånne plasser blir ekstremt sterkt. Så jeg har jo... Enda i dag så har jeg jo, drar vi jo andre hvert år med de Kirkenes-gjengen som jeg spilte med fra aldersbestemt og helt opp til A-lag. Så drar vi på turer ut i gutteturer da. Så det er liksom fast takst, og det har noe med at vi kommer fra samme plass. Vi har reist mye i lag, og det gjør noe med det sosiale og tilknytninga, tror jeg. Er det noen andre som ble elitseriespillere i den gjengen, eller er det du som tok de lengste steget? Nei, det var dessverre meg som klarte det der, vet du. Dessverre? Nei, vi var jo jeg var jo ganske heldig, for jeg kom opp på et A-lag så allerede som 15-åring. Og da var vi i fjerde divisjon, og jeg fikk spilt voksenfotball fra dag 1, og fikk gått den veien. Så kom jeg jo sent i Glimt da, men det å være i et voksent miljø og få matcha seg der, det tror jeg har vært en del av min vei da. Ja, Glimt signerte jo nettopp en ung gutt, Fredrik Sjøvold fra Tiller, som tok et valg om nettopp det da, å gå fra Akademi i Rosenborg til Tiller for å spille med voksne som ung gutt. Hvor avgjørende er det valget, tenker du, for sånn som han og for deg da? Ja, altså det kommer jo an på hvilken type du er, og sant? Noen de tar ikke det der, fordi at det sosiale spranget blir kanskje litt stort når det er folk som er mye eldre, så det kommer litt an på typen. Men jeg var heldig som ble tatt godt imot, og det høres ut som han også blir tatt godt imot i Tiller da. Så det kan være en veldig fin vei å gå. Var du tidlig oppe og spilte seniorfotball, Marius? Ja, jeg kom opp på laget når jeg var 16. Men som Vegard sier også, at jeg tror kulturen har veldig mye å si, at du blir tatt godt imot, fordi du bruker ekstremt mye energi som ung på å på en måte finne plassen din. Det husker jeg selv også, så jo fortere du finner den, så klarer du på en måte å fokusere enda mer på fotballbiten da, og prestere. Så absolutt. Fra Kirkenes så gikk veien for din del til Alta. Det er kanskje naturlig når man er ung fotballspiller i Finnmark. Ja, og da var jo Alta var jo oppe da i den gang var jo det kalt for første divisjon, og da var det to første divisjonsavdelinger. Ja. Så de var i den ene da, så jeg kom dit på høsten 95 før overgangsvinduet stengte. Så jeg fikk med meg på slutt, men dessverre så røkka vi ned med minst mulig margin, og det tror jeg vi skal ikke takke han Jonas Kolstad, men han sto i mål for Stål. Ja. Og de hadde match mot Eik Tønsberg, og der sto vist han Jonas sin livskamp. Så hadde Stål tapt den kampen der, så hadde vi berget oss. Men dessverre så hadde han Jonas en god dag på jobb. Hvor mange ganger har han latt deg høre det opp igjennom? Nei, ja, han har vel ikke pratet så mye om det. Det er vel jeg som har vært mer forbannet på han da.
Så, så det ble og videre da så røkket vi ned til andre divisjon, og så spilte jeg der i fem sesonger før jeg kom til Glimt. Så jeg var jo jeg var 24 år når jeg kom til Glimt, og det er jo ganske sånn voksen alder til å ta det steget da. Men jeg var mye plaget med en del skader som gjorde nok at det gikk såpass lang tid da. Men til tross for at du, nå kan det hende at det er noe feilinformasjon i lytterspørsmålene her, men jeg har, altså, det er noen som spør her om så til tross for at du spilte i andre divisjon med Alta, så fikk du et prøvespillopphold i Chelsea, stemmer det? Det stemmer. Ja, det er jo, er ikke det sjukt? Går det an? Jeg er helt rått. Hvordan i all verden fikk du til det? Nei, altså, jeg vet egentlig ikke hvordan det, men jeg hadde en bror til en kamerat fra Kirkenes som jobbet i London. Og han hadde via sine kontakter da klart å ordne meg at jeg skulle komme bort og trene med Chelsea da. Og det eneste som sto i hodet på meg, det var jo at det her var noe juniorlag eller U21-lag som, så jeg reiser ned bortover, og det her er i januar i 97. Hvor gammel er du da? Da er jeg fylt 20. Ja. Og så kommer jeg dit, og da var det jo, sant, internett var begrenset, det var jo ikke så mye informasjon, det var jo TV2-sporten, og ikke sånn som det er i dag. Og plutselig så står jeg der på treningsfeltet, og da kommer de ut, det var Di Matteo, Sola, Vialli, Grodås er jo der, og Erland Jonsen er der, Dennis Weiss, det er jo, det som er så litt artig med den historien er jo at det akkurat er i skjæringspunktet fra det plutselig, altså kommer masse fremmed import inn til Premier League. Da det begynte å komme, denne pengegaloppen begynner å rulle. Så Vialli var jo den store stjerna, og Ruud Gullit var manager. Og der plutselig så står jeg på treningsfeltet med fullt Chelsea-kit og skal trene med første laget da. Og da var det bare å hoppe i det. Hvordan gikk det? Hvordan var nivå? Nei, det gikk jo fantastisk bra. For jeg skulle få trene den første treningen, så skulle vi se om det var noe da. Og vi spilte jo småspill, type 4 mot 4, 5 mot 5, og der var jeg jo jævlig god. Så jeg skårte jo mål, og det var mer enn godt nok til å være med resten av uka. Ja. Så der var jeg plutselig. men han her, broren til han, kameraten din som ordnet det prøvespillet her, hva har han, vet du hva han har sagt for å på en måte få det en fra andre divisjon i Norge? Altså, vi snakker nivå 3 her, gjør vi ikke det da? På den tiden? Ja. Sant? Til Premier League, og vet du hva slags forventninger de hadde? Kom det? Nei, sant, man hadde jo gått igjen av de her, før var det jo noe som, det var jo ikke den her landslagsskolen som det er nå. Det er jo et helt annet, men det var jo kretslag og en del sånne samlinger, sånne her ting, men han har jo tydeligvis sagt noe lurt som gjorde at jeg fikk, men jeg tror han hadde noen kontakter på bakrommet som ikke jeg vet helt hvem de var da. Han, Håvard S. Karlsen, spør på Twitter om, han sier, spør hvor mye han betalte Frode Grodås for å la han vinne skuddtreningen da han prøvespilte i Chelsea. Ja, vi hadde jo, på den første treningen så hadde jeg jo, så skulle vi ha sånn shootout fra 16 meter. Og så var det jo, de som skårte, de fikk gå i garderoben da. Og de som tappte ble igjen, de måtte springe rundt hele det her treningsfeltet, om det var 8 baner som lå der, 2 runder. Og det endte med at jeg og så han, Dan Petrescu, han fra Romania, han som slo igjen i VM i 94, vi sto igjen, og Grodås i mål.
Så det endte med at jeg klarer å bestikke han med gårsdagens Dagblad. Så han fikk Dagbladet, og jeg fikk målet mitt, og Dan Petrescu sprang to runder rundt treningsfeltet. Lykkelig uvitende hva som hadde skjedd. Så da ble han slått av en norsk andre divisjonsspiller på det. Ja. Kjekt å ha med en avis på innerlomma, da. Det er altså Torje D. Johansen som gjorde meg oppmerksom på det prøvespillet her. Han spør også, nå har vi fått svar på det da, men han, formuleringen hans er: hvordan i helvete fikk du egentlig til et prøvespill i Chelsea som andre divisjonsspiller? Men det er jo kontaktene som var hemmeligheten. Ja, og nei, det var jo en veldig bra opplevelse. Som igjen, det hadde jo ikke gått an i dag, sant? Det var... Det er det som er så spesielt med det, sant? Det var liksom plutselig så var man der og spilte hele plutselig, så er det han Ruud Gullit som pikker deg på skuldra og så hilser på. Så det var jo en av mine skikkelig sånn barndomshelter fra Nederland og EM i 88 med Van Basten og den biten der. Så det var en stor opplevelse, og det er en utrolig artig historie da. Mm. Ja, det er jo veldig spesielt. Ja. Men jeg må bare skyte inn her. Var det snakk, altså kunne det bli noe mer etter det prøvespillet? Hørte du noe mer fra dem? Ja, vi var jo på den siste treningen hadde vi på Stamford Bridge. Den skulle spille mot Derby på, om det var på søndagen eller. Så på fredagen så var det inn til London, og så var det trening der da. Og så etterpå så hadde vi en sånn evaluering med noen av de her ungdomstrenere som var der. Og jo, de var jo fornøyde med det de hadde sett, og de syntes det var spennende. Men de hadde mye folk på midtbanen. De hadde Di Matteo og Dennis Weiss og begynte å ramse opp alle de her stjerner. Så jeg nikket bare samtykkende. Så ja, jeg skjønte det. Det er en artig historie. Og så er det jo litt sånn, så har vi liksom pyntet på, fordi at Erland Johnsen, han kom ikke på, han var ikke på den første treningen, fordi at han hadde B-kamp. Mm. Så når han kom dagen etter, så kom han og hilste på. Det er da jeg sier til han de legendariske ordene at, Erland, hva du gjør her? B-laget, de trener der borte. Det kunne ha vært, det var ikke sånn, det var bare en, men det hadde vært jævlig artig å ha sagt. Ja, det hadde vært jævlig artig. Men det her var 97, det var det du sa, sant? Ja. Så du reiser jo da tilbake til Alta, og det går jo enda noen år før du tar steget opp i Eliteserien. Men åpenbart at du har et høyt nivå da, siden du spilte deg inn i Chelsea sine hjerter. Så. Jo da, altså, jeg hadde jo... Men jeg var mye plaget med muskulatur og plaget med hamstrings og ja, veldig sånn kompakt muskulatur. Så det var ikke mange sesonger jeg fikk hele gode sesonger. Så skal det jo sies, med i historien så var jeg jo etter den her Chelsea, det må ha vært i bare en uke eller to etter, så var jeg her i Glimt og trente med Glimt inni. Da var det han Øystein Gåre som jeg husker vi tok en lunsj der, så hadde det dukket opp en notis i, det er jo ikke sånn som nå at de deles på nett i nyhetssakene, så det hentes ut en notis fra en annen avis, og så klistres inn, og da var det, kunne de lese i aviser da, at jeg hadde vært i Chelsea da, og spurte, og så han, Øystein spurte, ja, ser du, har du vært i Chelsea og trent? Ja, men det, ja, jeg var der for et par uker siden. så jeg gikk fra Chelsea, og så, men det var like spennende å være med å trene med Glimt i 97, to uker etterpå. Så. Ja, var det det? Var det like spennende? Nei, jeg tenkte meg selv, nå må du trenger ikke å være nervøs for det her spillingen her. Du har jo vært i Chelsea. Ja. Så det gikk bra det. Men, lave skuldre. Lave skuldre, ja. Det er jo Øystein Gåre som ender opp med å plukke deg opp og ta deg til Bodø i 2001. Kan du si noe om hvordan den overgangen gikk til? Ja, du kan jo si at jeg spilte jo under han Ivar Morten de tre siste årene oppe i Alta.
Og vi hadde et ganske bra lag, men vi var et nestenlag. Vi hadde ikke den der til å ta det siste steget til å røkke opp. Sånn at når Ian Morten valgte å skrive under for Ålesund, så fikk jeg jo tilbud fra Ålesund om å dra dit sammen med han. Men parallelt med det her, så var det faktisk Ian Morten som sendte meg ned til Bodø. Og jeg har jo vært, altså, den kontakten med han Øystein og har jo vært hele veien, så de har jo fulgt meg. Men det var først i den sesongen at jeg fikk ut potensialet. Og da gikk veien hit, og det var ikke noe tvil om hvor jeg skulle fære. Det var Glimt som var. Ja, og det er til tross for at du, som du sa i åpningen her, er fra Tiland. Det var aldri aktuelt for deg å... Nei, det var vel ikke det. Altså, det skal man aldri si aldri. Jeg har aldri fått noe tilbud fra Tiland. Jeg har vært og trent med Tiland flere ganger, men det ble jo ikke noe der. Derfor du spiller så bra mot TIL, du visste. Nei, altså det var jo et sånt, han Bård Flovik og han Øystein, de hadde jo et prosjekt som het Talent i Nord den gang. Det er noe via kretsene lagde. Og da var vi og besøkte både Glimt og TIL flere ganger. Det var et sånt prosjekt som gikk. Og flere av de spillerne endte jo både opp i TIL og i Glimt. Så, men klart at i 93, når Glimt kom til cupfinalen, så var jo han Ola kaptein. Og da gikk jeg på gymnasiet, og da hadde jeg tre stykker fra hjembygda til han Ola i klassen fra Bugenes. Og klart at hvis du ikke er blitt Glimt-fan av å gå i klassen med dem, så blir du i hvert fall da. Så... Nei, da, det var ikke noe tvil om at jeg har jo, bestefaren min er jo her fra Bodø. Så, ja. Sånn at det var en tilknytning der fra før av, og Glimt har bestandig vært en del av de store. Mye større enn TIL, fordi at historisk sett så er har de mer i banken enn Tromsø. Jeg vil få et spørsmål fra Jørn Sund Henriksen. Vi kan ta det nå, siden du er inne på det. Så han spør om Glimt-patriotismen lev i Finnmark i dag. Er det Glimt som er laget? Ja, du kan jo si at det er jo delt. Nå har jeg, etter at jeg kom tilbake til Finnmark, reiste tilbake fra Bodø i 2010, og bodde 11 år der oppe. Jeg har ikke hørt et eneste stygt ord om Glimt, uansett hvordan det har gått. Det har vært litt sånn fleiping, men de har en sånn standing generelt, og det tror jeg man også merker, spesielt kanskje nå når man har gjort det så bra. Men de har en veldig, veldig bra standing i Finnmark, det har de. Ja, det er godt. Det er kult å tenke på, Marius. Det er litt å vite at du spiller for finmarkingen nå når du er ute på der. Absolutt. Men jeg merker jo det, og jeg tror aldri jeg har dratt et sted i Norge og på en måte... Altså, det er Glimt-supportere over hele Norge. Det er helt utrolig. Når vi drar til Skien, så kommer det plutselig en kar med trompet og spiller en låt for oss, så det er det rått å se. Ja, det er mange nordlendinger som flytter ut da, så det kan ha noe med det å gjøre. Jo, det har nok en sammenheng, det har det nok. Ja. Men du, da du gikk til Glimt i 2001, nærmest på en måte første spark på ballen, så får du den skade, hvis jeg ikke har lest helt feil. Du var uheldig fra første sekund her. Ja, vi hadde treningskamp mot Lofoten i Nordlandshallen. Og da kommer jeg på blankt mål og skal bare legge den ned i hjørnet da. Og da smeller det i lysken som det aldri har. Jeg har aldri opplevd noe sånt. Så da er jeg nesten ute hele vinteren. Og kommer ikke, er ikke spillbar før kanskje 14 dager før seriestart. Der jeg har en treningskamp eller en omgang mot starten i rett før der. Og så er det
Og så det ut. Så jeg fikk en litt sånn, kanskje burde man vært litt mer tålmodig akkurat der i sluttfasen inn mot seriestart. Men klart man har jo lyst til å spille. Og. Mm. Men var du overtenkt på en måte for å vise deg frem og ny klubb og det der type, eller var det? Nei, det tror jeg ikke det var. Men jeg kanskje skulle ha litt mer, mer trening i på kontoen der i den forsesongen der da. Mm. Men ja, selvfølgelig det å være ute hele sesongoppkjøringen regner jeg med at preget deg et godt stykke inn i sesongen da. Hvor tungt var det å kjempe seg inn på laget igjen da? Nei, jeg fikk jo tillit sant, ganske tidlig, altså fra første match sant, så jeg debuterte jo borte mot Molde i 2001. Så, men der gikk vi jo på et 4-1-tap, så det var ikke så mye å skrive hjem om da. Men spilte jo videre, og spilte både mot hjemme mot Odd og Rosenborg, og da var det jo ikke TV-kamp hver, men da var det TV-kamp, så da var det husker jeg, det var den, liksom, den første TV-kampen som var Rosenborg hjemme. Ja, og da kan jo folk hjemme i Kirkenes også få med seg ikke bare resultatet, men hvordan du spiller også. For det var vel sånn på den tiden at utenom TV-kampene så var det stort sett David Vatnes som satt og fortalte hvordan det gikk på TV. jo da, så nei da, det var jo veldig artig når vi fikk, det var jo å se om vi får TV-kamp eller ikke. Ja. Så de er jo litt bortskjemt nå, de som driver på i dag i forhold til at man er tilgjengelig hele tiden på alle kanaler. Ja. Du ble intervjuet av Bodø nå i høst, mener jeg det var. Jeg leste gjennom det intervjuet i går, og når vi nå er inne på dette med skadene dine, for du har hatt en del problemer med skader, så sier du blant annet at du har følt litt på at det var mange ting som kunne vært gjort annerledes. Hva er det du tenker på når du sier det? Nei, altså, jo, for det første så hadde man jo, man hadde kanskje alt for lite kunnskap om trening sånn som man har i dag. Og både meg selv, også det som var rundt apparatet, var mye mindre profesjonelt, og man hadde ikke så mye data som man har nå. Nå har man data på alt. Sånn at det er jo utrolig misunnelig, det er jo ikke å legge skjul på, hvordan de glimtspillene i dag blir følt opp i forhold til de tingene. Så de er jo utrolig heldige som klarer og som er ganske sikre på at man får ut sitt fysiske potensiale. Det var jo ingen belastningsstyring i det hele tatt før. Det var jo knallharde kunstgressbaner og pace på. Det var liksom det som gjaldt. Det var ikke, man var ikke smart nok til å ta hensyn til. Så den kjenner jeg jo litt på, og det tror jeg mange som... Men det der tror jeg, tror at de spillere som spiller nå også kommer til å sitte igjen med ting som de skulle ha gjort annerledes. For det tror jeg de... Altså man er jo sånn at man ser hva kunne jeg gjort bedre, hva kunne jeg gjort annerledes. Sånn vil det alltid være. Så skader, ja, det har man hatt. Men jeg har jo hatt... Jeg fikk jo 30 sprudd i ryggen 14 dager før cupfinalen mot Rosenborg. Og den var jo litt sur å få telefon på da. Ja, for du visste vel åpenbart at det var noe galt, men hadde et håp om å få spill, liksom. Var det sånn? Nei, altså, vi spilte jo den semifinalen oppe mot Tromsø. Ja. Og der holder jeg på å både legge meg og han Thomas Hafstad i rullestol der, i den taklingen der. Og med det må ha skjedd noe i den der, det som skjedde der, fordi at og så utviklet det seg mer og mer. Jeg trodde det var en hamstringsskade. Så hjemme mot Sogndal vi spiller, så må jeg gå ut etter en halv time. Jeg tror det er hamstrings, og ligger da med smerter i to døgn hjemme før smerten begynner å komme i ryggen. Mm. Og da blir du kjenner det i låret, rett og slett. Ja, jeg kjenner det i låret, og er helt fokusert på at det er der problemet er. Men så forflytter problemet seg opp til ryggen, og så
er det på å ta bilder da. Og da viser det seg at det er 30 sprut. Så da var det, i stedet for cupfinale, så var det 3 måneder i sånn plastkorsett. Så, men jeg kom jo tilbake fra det også. Ja. Ja. Ja, for altså, hva gjør du da på cupfinaledagen i 2003? Er du på Ullevål og ser på, eller ligger du i sykesenga? Neida, jeg blir med laget ned og følger laget som på vanlig. Og jeg husker det er jeg og han Tom Høgli som sitter på tribun da, fra laget. Så jeg bruker å fleipe med han Tom at... Det eneste jeg husker fra han i cupfinalen, det var at han kom ned med rekesalat i Munnvik etter å ha vært oppe på VIP-losjen i pausen. Du kan si til han, så... Nei, det var jeg og han som satt på tribunen. Hvor forbannet surt er det å sette der mens lagkammeratene dine spiller cupfinalen? Det var jo i 2003, og vi var jo i flyt, sant? Vi fikk jo sølv både i serien og i... Og med litt når kamp, det er litt rart med det, når man vinner kampen, så blir man jo, får man jo selvtillit, og da tenker man sånn, nei, det kommer flere cupfinaler. Men det kommer ikke flere cupfinaler, så men, nei, jeg går ikke å tenke på det nå. Det gjør jeg ikke. Men tenk litt, før du fortsetter, Niklas, bare tenk litt den treningshverdagen dere hadde, så ja, ikke den samme oppfølgingen som det gjerne er nå, litt mer moderne teknologi, men jeg tenker jo, var det rom for å kunne si ifra, som hvis du hadde, for eksempel, du kjente at det var en stiv hamstring, eller var det rom for å si ifra og da på en måte være med på halve økta, eller var det mer å stå i det, alle mann på økt? Nei, det var jo sant, man så kanskje ikke totalbelastningen, man løftet mye i knæbøy og i benk, og sånn. Ser du på fotballspillere i dag, så er det ikke så mange som går rundt med og ser ut som at de er en toppsprinter, sant? Men da var det jo en liksom, da var det å løpe mest mulig kilometer per kamp, og en del sånne som man ser på i dag som var helt meningsløst, sant? Så, men klart at den lyskestreken i januar, der den første, den kunne jeg nok ha unngått hvis jeg ikke var så ivrig. Så det er jo ikke bare opp til støtteapparatet, du må jo være litt smart som spiller, og da var jeg ikke mye smart da, for å si det sånn. Men du gikk altså glipp av cupfinalen, og den ender jo med 1-1, og så blir det ekstra omgang, og så kommer Jan Gunnar Soli inn på, skåret 2 mål, og så vinner Rosenborg den kampen. Det var nesten første gangen han spilte fotball, i hvert fall for Rosenborg, følte sånn. litt av en måte å slå gjennom på. Men husker du nok også om det var ekstra surt oppi det hele, at du ikke... man på en måte satt der, fikk ikke være med og så tape laget i tillegg? Nei, altså den vi hadde bestandig tapt for Rosenborg var suveren, det kunne være jevne kamper, og så skjedde det noe av de 10 siste minutterne som gjorde at vi ikke fikk et resultat, men nå hadde vi et resultat helt inn, og så selvfølgelig så rakna det som det gjorde på den tida. Men vi var konkurransedyktige i den matchen der, så vi hadde jo muligheter, men det holdt ikke. Men høres ut som det setter litt i hodet? Altså på en måte, var det litt sånn, ja, da skjedde det igjen? Nei, men nei. Jeg tror det, Rosenborg hadde da litt sånn som Glimt er nå, sant? Du er trygg på at de var trygge på at det systemet de har, det kommer til å produsere, du kommer til å produsere sjanser, du kommer til å... Så jeg er aldri, sånn som nå, så jeg er aldri sånn at nei, Glimt kommer ikke til å produsere noe. Jeg er trygg på at det kommer til å skje noe, uansett. Sant? Tidligere så har man tenkt, nei, i dag, de klarer ikke å produsere en sjanse. Mens jeg er hele tiden trygg på at det kommer til å skje noe. Og det var nok det som også Rosenborg hadde i ryggmargen. Ja, for du er inne på at de der kampene mot Rosenborg, det var ofte jevn. Jeg husker jeg som ung Glimt-supporter brukte å si at hvis Glimt hadde spilt heimekampene sine på Lerkendal, men mot andre motstandere, så hadde det blitt mange heimeseire. For det føltes som hver gang dere var på Lerkendal, så var dere
jævels god, så var det bare alltid Rosenborg på motsatt banedel som var litt bedre. Det var en 5-4 kamp blant annet. Ja, ja, det stemmer jo. De leder jo stort, mens vi var jo med helt inn. Så det, jeg husker bare han, Ørjan, han pustet lettet ut når de hadde når dommen blåste av kampen, for det ble litt mer spennende enn de hadde tenkt. Ja, for de leder 5-1. Ja, de leder noe grusomt der, og så begynte vi bare, og så skjedde noe. Jeg tror de avgjorde det. De avgjorde vel det seriemesterskapet på akkurat den matchen. Der, ja. Ja. Ganske tidlig på høsten, som det brukte å være for Rosenborg sin del, ja, på den tiden. Du, jeg prøvde liksom å, i løpet av de årene du var i Glimt, å gå tilbake og se på noen av de liksom, største kampene Glimt spilte i løpet av de, og så du fikk ikke være med i cupfinalen, så prøvde jeg de sånne kampene mot Besiktas. Ja. Der fikk du jo 3 minutter på hjemmekamp. 3 minutter på hjemmekampen. Neida, det var klart at hele den... altså hadde vi skulle hatt et resultat nede i, altså forsvart noe nede i Tyrkia, så hadde jeg nok fått spilt der. Ja. Men det ble en sånn greie om at når vi skulle forsvare noe, så satte jeg meg inn på. Men skulle vi score noe, eller produsere noe, så satte han en mer offensiv spiller inn. Ja. Det var liksom, det var noe som han Øystein gjorde, egentlig ble en fast takst på det der. Så jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har kommet inn og skjermet barnet ved min. Det var det som var rollen din. Ja, det var litt, det ble nesten sånn da. Ja, for her, nå er jeg inne på alt om fotball, skal jeg innrømme at jeg ikke husker så mye fra den kampen selv da. Men Runar Berg sender jo Glimt ledelsen til 20 minutter, og så skåret Besiktas, her er hjemmekampen, 1-1 i det 86. minutt, og da blir du satt rett innpå. Så her bryter han jo med eget mønster, her skal du opp og jage 2-1. Ja, men det, antageligvis kan det være at vi var under hardt press. Okay. Jeg husker ikke helt det. Men vi har jo snakket med andre spillere som spilte den kampen i Istanbul om at det var et sinnssykt trøkk fra tribunen. Sikkert noe av det vi opplevde i, eller jeg satt jo på tribunen selv, men du opplevde det i Warszawa, også i Roma. Husker du noe om hvordan det var sett på benken der under det der massive trøkket? Ja, det var jo. Jeg husker vi skulle gå ut fra den der, altså gå ut fra garderoben og så ut på banen. Og da hadde de jo trekt ut det her trekspillkorridoren nesten helt ut til midtbanen. Og jeg skjønte ikke han Jan Eger Brekke, han var stresset så jævlig. Vi skulle jo sitte på benken, han skulle heller ikke starte. Så han stresset med å komme seg liksom ut. Han skulle liksom ut, forbi. Han skulle jo være den første fra Glimt som kom ut for å høre den der massive pipekonserten. Ja. Som, og den var svær altså. Ja. Så klart at og Tyrkia, kamper i Tyrkia, det tror jeg er noe av det råeste man kan oppleve. Har du spilt i Tyrkia? Nei, jeg har ikke det. Men det er jo som Vegard sier da, det ser jo helt sinnssykt ut når du ser noen av de matchene der hvor det er pyro og det er jo ikke en måte på. Så det hadde vært kult å oppleve en gang. Ja, det kan skje det. Absolutt. Fenerbahçe er vel med i Conference League, så det er bare å ta seg av Celtic, Marius. Ja. Så kan det bli. Vegard, jeg fant på internett så finnes det noen sånne her arkivgreier som du kan gå tilbake på gamle nettsider som egentlig ikke finnes lenger, så det er på en måte tatt vare på. Og der fant jeg den gamle spillerprofilen din fra Glimt.no fra lenge før det ble modernisert. Vi kan jo gå gjennom og se om det har endret seg noe her. Favorittmat, reinkjøtt, svarte du da? Ja, det stemmer. Det stemmer. Favorittmusikk, U2? Ja, det... Ja, den gang da kanskje. Jeg hører ikke så mye på dem nå. Favorittreisemål, Kirkenes? Ja, det stemmer. Ja, det har ikke forandret seg. Nei. Selv om du bodde i Kirkenes nå før du flyttet tilbake til Bodø, eller var det en andre plass i Finnmark? Vi har bodd i Honningsvåg, som er helt vest i fylket, altså byen ved Nordkapp. Da har vi bodd i 11 år, så kona mi er fra Honningsvåg.
Så du fortsatt reiser når du skal til Kirkenes? Ja, det er det. Så det, er, det har vært bestandig reise hjem, selv om jeg ikke har bodd der siden jeg var 19 år. Da. Mm. Et litt rart spørsmål kanskje å ha på en sånn spilleprofil her, men favorittkjøretøy, der har du svart bil. Ja. Ja, det er veldig greit. Ja, ja, det synes jeg. Jeg skjønner ikke hvorfor det spørsmålet er med, men det er gøy. Favorittfilm, Frihetens regn, eller hva heter det? Shawshank Redemption, er det ikke det? Ja, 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 det er det. Ja, den er jo en klassiker. Klassiker, ja, fin. Og favoritt Premier League-lag, der svarte du? Nei, det vet jeg ikke. Vet du, du har ikke noe lag? Nei, altså, jeg har ikke noe sånn. Jeg blir hverken veldig glad eller veldig deppet hvis det, altså, jeg liker å se god fotball. Ja. Så det kan være, jeg er mer sånn her at jeg følger med enkeltspillere, sant? Jeg liker å se Arsenal nå, og fordi at han Ødegaard er der, og så, så kan det være sånn enkel ting. Og hvis det, et lag spiller veldig bra, så kan jeg følge med på dem. Det er ikke sånn at jeg må se det og det laget hver eneste. Det jeg er egentlig litt glad for at jeg ikke har den der lidenskapen for et lag, da. Mm. Du svarte i hvert fall i 2004, så var det Chelsea som var laget. Ja, ja, det ikke så overraskende, kanskje. Nei, nei. Det er greit. Ellers så var det vel lite som har forandret seg. Fødselsdato, høyde og vekt, den står på status quo fra 2004, regner jeg med. Ja, det er helt klart. Du, 2003-sesongen som vi var inne på, ender jo veldig bra med dobbelt sølv, som gjør at Glimt får muligheten mot Besiktas. Hvis vi ikke sa det, så ble det vel et 1-0-tap i Istanbul som gjorde at Europa drømmen ja. Røyk der. Også ble det, men det ble tøft i serien nå det året. Ja, vi ble jo vi sleit jo og vi havna ut i slutt på kvalikplass mot vi skulle spille mot Kongsvinger. Så og der spilte vi om vi tapte den første matchen. Ja, 1-0. Ja, 1-0, ja. Og så knuste vi dem på hjemmebane. Og klart at det var jo en enorm nedtur fra året før da. Ja. Og det har jo vært en del ut av problematikken, Glimt-problematikken med å få en nedtur etter en god sesong da. Ja, og det snakket vi om da du kom hit, Marius, til 2020-sesongen. For 2019 så gjorde Glimt det veldig bra. Og da var jeg, og sikkert du og alle andre inne forstått med at ja, ja, da blir det ryggen mot veggen og nedrykk i 2020. For det er sånn det har vært. Men nå har dere makta å bygge videre på suksessen. Hva var det som gjorde at det var så vanskelig på den tiden? Nei, det er jo vanskelig å si. Altså, jeg tror jo at du har jo et mye sterkere og bredere fundament, sånn som det er nå, kontra da. Den viser bare liksom litt det som har vært den sesongen i år, da, der man har hatt spillere som har vært ute, sant? Mens, altså sentrale spillere, men du har ikke, du har klart å sette inn på hvem som helst, mens laget har ikke vært svekket. Du har nesten ikke merket at han Patrick har vært borte i en kamp, og Marius og Sigurd tok seg ut av det når de halta de her Lode og Brede. Så du har hele tiden spillere som kommer inn, og du merker ikke det. Og det fundamentet der er mye bredere nå enn hva det var den gang. Mm. Ja, og så at man selvfølgelig, Glimt mistet jo fortsatt spillere, men det var jo også sånn på den tiden at stjernespillerne forsvant etter en bra sesong. Ja, vi hadde jo ikke noen stjernespillere. Nei, det var det det var. Vi hadde jo ikke det, sant? De eneste som, han Trond Fredrik som gikk til Hertha Berlin, var jo den eneste altså salgbare stjerna vi hadde, og så hadde vi han André som gikk til Herrenfeen etter lang og tro tjeneste. Og så var det han Bengt Setternes som var. Ellers så var det jo ingen som skulle ut eller var i den målgruppa, sånn som det er nå, som du har spillere med god nok kvalitet og i de rette aldersgrupper. Det hadde vi ikke da. Så. Nei, ja, så når du sier det, så er det jo mange navn som går igjen i lagoppstillingene år etter år etter år på den tiden. Så det var, men da virket det jo altså, enda rarere at man ikke klarer å
I hvert fall for meg som helt utenfor, men at man ikke klarer å fortsette det gode laget fra 2003. Hvordan kan det rakne sånn i 2004? Ja, jeg husker ikke helt om det kan være noen ting som skjedde der eller et eller annet. Det husker jeg ikke. Nei. Men vi hadde jo et utrolig samhold i det 2003-laget der. Der folk var virkelig på for å få det til i lag. Så vi var... Og den var vel kanskje ikke så sterk i de neste sesongene. Mm. 2004 følges opp av 2005, som der klarer dere ikke å beholde plassen. Det blir et nedrykk etter en tung sesong. Hvordan opplevde du det å være Bodø-Glimt-spiller på de her i den tida der? Nei, det var jo grusomt. Det var jo det. Og det som... Sant? Da var det jo... Den økonomien har jo bestandig vært fra første dag jeg kom til Glimt, så har jo første sesongen var det jo 19 millioner i minus, og det måtte redningsaksjon til. Og det har jo vært flere ganger, men da var det jo snakk om arbeidsplasser og de tingene som var veldig sårbare for et nedrykk. Sånn at mye av det var jo skygget jo også over selve det sportslige. Så nei, 2005, det var et mørkt kapittel. Ja, vi trenger ikke å snakke så mye om det året der. 2007 er jo et artig glimtår etter at 2006 det blir vel en litt sånn halvveis sesong i Obos-ligaen. Eller Adecco-ligaen som heter på den tida, der man ikke klarer å komme seg opp igjen, mister kvalikplassen også. Så blir 2007 vesentlig artigere. Jeg husker spesielt veldig godt kampen mot HamKam, når jeg tenker på deg da. HamKam suveren serieleder, kommer opp på Aspmyra, men det er ikke noe walk in the park det. Nei, da... Det var kanskje en av de matchene som man husker best. Man husker enkeltkamper, så husker man noen situasjoner her og der, sant, og sånn her. Men den HamKam-kampen der, da var det mye folk, og det var strålende vær, og de ble jo feid av banen, så det var jo en fantastisk opplevelse. Og det var jo en kamp som vi måtte vinne for å henge med. Da hang vi jo med enda i om direkte opprykk da. Mm. Ja, for det var vel på sensommeren eller noe sånt, om jeg ikke husker helt feil, så det var rett før høstsesongen, og det skulle begynne å dreie seg ordentlig til. Som sagt, HamKam var suveren serieleder, og det ble altså 6-1. Det var helt 2020-resultatet ut på her. Ja. Og du skåret vel mål også? Ja da, skåret mål, og hadde noen assist der, så... Jeg husker han, Monir var jo on fire der på, så han fikk seg et støkk der, HamKam, det husker jeg. Det. Bjørn Åge Nilsen, han spør på Twitter om det stemmer at du fortsatt er på løp, fortsatt er på det løpet du hadde mot HamKam da det ble 6-1. Ja, det var vel når vi satte inn det siste målet der, så sprang han vel inn i målet og hentet barn. Så det var det han siktet til. Det skulle være mer. Ja, det skulle være mer. Var det for å være artig? Neida, det var ikke for å håne det i HamKam, det var det ikke, men det var noe litt, ja. Litt show. Ja, vanvittig fotballkamp. HamKam ender til slutt som nummer to. Molde tar førsteplassen, og Glimt blir nummer tre. Dere var klar på tredjeplassen ganske lenge, så det var tidlig klart at Glimt skulle spille kvalik. Og den hadde du veldig lyst til å få med der, skjønte jeg. Ja, det som skjedde var jo, vi spilte jo, vi hadde en match oppe mot Tromsdalen, og i den matchen der, så får jeg et eller annet som skjer i kneet. Jeg tror at det er en strekk, fordi at man kjenner på at det er muskulært, men så viser det seg jo at her er det en brystskade. Og da må jeg ta et valg, og det jeg gjør, jeg tar jo et dårlig valg da også.
jeg velger å kjøre en sånn quick fix operasjon for å være klar til resten av kvaliken. Sånn at og det jeg prøver på det, han er ned på Volvat og de er inne og rensker litt opp, og så er det da å trene seg opp, og så er man klar. Så som du sier, at vi var jo tidlig klar for den kvaliken, og det vi gjør da, vi trener veldig hardt, og det går jo selvfølgelig utover resultatene i kampene. Ja, for det husker jeg godt. Ja, så vi, jeg tror de fire eller fem siste kampene før kvaliken, så taper vi alt. Altså ganske sånn solide. Ja, blant annet et 4-0-tap, 4-1 mot Sarpsborg, som lå helt sist. Ja. Og ja, veldig overraskende. Ja, så det jeg sier da til de her, jeg sier at jeg kan være disponibel og være med fordi at vi hadde såpass tynn stall. Vi hadde folk som var ute med, som skulle lege skader for å være klar til kvaliken, sånn førstelagsspillere som var bankers på laget. Vi hadde en del karantener som vi måtte få rydda unna, sånn at så jeg stilte opp i det. Jeg burde jo ha gjedd meg. Så, men jeg stilte opp, og jeg husker den siste kampen, jeg tror det var den nest siste kampen der mot Sogndal på Fosshaugane. Da husker jeg spilte venstreback, og jeg husker at jeg gikk og tenkte på at den barn må ikke komme hit. Ikke hit. Det var så vondt, og det var helt jævlig. Og da så ble jeg byttet ut kvarter for slutt da. Da kom han Stefan Johansen inn. Ja. Og det som jeg husker med den kampen, det var jo at det var min siste kamp da. Og da skjønte jeg at nå var det slutt. Ja. Men jeg husker jo den kampen, for det var jo sne. Og de hadde jo hverken han Anders Konradsen eller han Stefan hadde skruknotta på seg før. Det var de jo helt avhengig av. Så de hadde jo ikke det engang. De hadde ikke det. Så det var en sånn liten artig greie med at denne kunstgressgenerasjonen ikke hadde skruknotta når de trengte det. Aldri brukt det før heller. Nei da, det var noe nytt for dem det der. Ja, og hvis du spør unge Glimt-supportere sånn før 2019-2020, så er det jo disse kvalikkampene mot Odd som står høyest opp, som på en måte den største opplevelsen. Du gikk glipp av det. Er det på grunn av den operasjonen du velger å ta som gjør at du møster det? Ja da, jeg har ikke sjans til å... Det, smertene er så store at jeg må bare kaste inn håndkle. Det er liksom ikke, det går ikke annet å tyne en gang. Så det var helt slutt da. Så da, jeg tar en sånn brusk transplantasjon i februar, da påfølgende februar, som gjør at det skal bli bra da. Men da er jeg ute i ett år. Og det ender med at Glimt ikke ønsker å fortsette når jeg har gått ut med sykemeldingen da. Og det er jo forståelig nok, men jeg skulle ønske at jeg fikk sjansen til å komme tilbake da. Men, og da var det slutt. Ja, for du sa at da du ble byttet ut mot Sogndal der, så skjønte du på en måte at det var over, men du ga ikke opp likevel. Nei, jeg skjønte at det var over for denne sesongen. Okay, ja. Det var ikke, det var siste, og klart at sannsynligheten med den bruske problematikken er jo at det er over. Men du har den muligheten der med den brusktransplantasjonen der som... Men det er jo en utrolig krevende operasjon da. Så at det, man vet ikke hvordan det funker det der. Så. Men klart tilbake til den Odd-kampen, så var jo det en mektig opplevelse selv om man satt på tribun. Jeg satt jo, hjemmekampen var jo spesiell med... Satt la med han Thomas Jakobsen. Han hadde jo fått rødt kort i første match. Han er jo også vår gjeste nest. Vi skal snakke med han neste uke. Får vi høre litt mer om det røde kortet der. Tror. Men det er klart at det som var med det her, sant? Vi visste at vi hadde et utrolig godt toppnivå.
Og det hadde vi visst, og vi visste at vi hadde trent godt, og så hadde vi tapt alt. Sånn at den mentale greia der, så tror nok at Odd hadde sett for seg at det her skulle bli litt enklere enn det ble. Da. Ja, og for det er vel, vi har snakket om at Odd var helt suverene favoritter, og at de skulle bare feie over Glimt, og det var vel ingen lag fra Dekoligaen som hadde klart å vunne en kvalik på 150 år, eller hva det var. Og... Men det skjedde en del den uka før der som var helt avgjørende for at vi skulle klare det der. Og det var... Nå sitter vi i de samme lokalene. Da var det et møterom lenger bort her, og da samlet vi der, og så hadde vi en sånn her en liten sånn her han Åsmund tok oss gjennom og kledde av det Odd-laget der så inn i sånn at altså når vi gikk ut av det rommet der så visste vi at det her kommer vi til å klare, fordi at den analysen av det Odd-laget, det traff han så godt på at man skulle tro at vi skulle spille mot et juniorlag. Mm. Fordi at han fortalte om alle styrkene og svakhetene til alle, og hva vi hadde. Så vi var så stinne av selvtillit når vi gikk ut derifra. Så den analysen der som Åsmund gjorde, det var helt avgjørende. Så det er jo ikke bare jeg som sier det da. Nei, det er jo interessant. Det har Åsmund også vært gjest i podcast som snakket om akkurat det der. Og du jobber jo tett med han, Åsmund. Marius, hvor ofte opplever du det som han Vegard sitter her og forteller om? Nei, vi har jo videoanalyse før hver eneste kamp, og merker jo viktigheten av det også, at det, jo bedre input vi får før match, jo mer klar er du når kampen starter, og du går gjerne litt gjennom og visualiserer på egen hånd hva som kan skje, og blir kjent med spillerne på video, så det betyr mye. Det er effektivt altså. Mhm. Ja, men så skal du også si at vi hadde jo et bra lag. Det hadde vi. Ja. Så at vi hadde han Trond, vi hadde han Runa, vi hadde han Stig, vi hadde han Erik Hoft. Så vi hadde jo en drøss med gode spillere som Thiago, sant? Mm. Monir. Det var et, så ser du på papiret der, var det ikke bare kampanalysen, men der og da så gjorde det også at vi fikk oss et løft som gjorde at vi fikk ut det siste potensialet. Ja, og Thiago Martins skåret seiersmålet i Skien, som gjør Glimt vinner 1-0 der, og så er det jo duket for Trond Olsen show på Aspmyra, som du får sett og se på fra tribunen. Skåret han 2 mål i løpet av de første 11 minutterne eller noe sånt, ja. Ja. Ja, det er avgjort. Men det blir jo en utrolig artig fotballkamp. Ja, de får jo et mål på der, så det er jo litt nerva til slutt. Men det var en fantastisk... Jeg hadde jo kamera med meg ut. Det var jo ikke sånn at vi hadde så mye sånne fancy telefoner. Men jeg hadde jo et sånn her pocketkamera med meg, så jeg har jo noen utrolig bra bilder fra ut på matta der og etterpå, så det er gode minner. Jeg rødde igjen en harddisk her, så jeg fant dem, så det var, artig å se. Det er jo Kong Bodø/Glimt Runar Berg som får æren av å sette tredje mål på Aspmyra, så blir det 3-2 og 4-2 sammenlagt, og dermed rykker Glimt opp, men det blir jo en, og så blir det jo en helt fantastisk sesong i Eliteserien for Glimt sin del, men den får du aldri være med på. Nei, jeg hadde jo, var jo enig med Glimt om en toårskontrakt som vi skulle gå videre på da, men så klart da kom Kåre Ingebrigtsen inn, og når den skadehistorikken min og den skadesituasjonen, så ble det ikke noe, farvel med Aspmyra sånn som man hadde håpet på da. Nei. Så din siste kamp på Aspmyra som Glimt-spiller er jo da 2007 hjemme mot Løvham. Ja, og det er jo også en litt sånn artig greie, for vi ledet 3-1, og det var om det var et kvarter igjen. Og da hadde jeg jo de smertene, så jeg visste jo at ok, det her er kanskje siste gang at
vi kommer til å, eller jeg er på Aspmyra når vi vinner da, som spiller. Ja. Og da gikk jeg til han, Kent Bergersen, og sa, nå bytter du meg inn. Og det gjorde han. Ja. Sånn at da fikk jeg liksom med det der siste da. Og, ja. For jeg skjønte hvor det bar. Men det var jo ingen som veste det, altså det var jo ikke noe sånn at noen på tribunen veste at nå kommer du inn for siste gang, eller at speakeren annonserte det, eller noe sånt, så det var bare for at du skulle få lov til å kjenne litt på, og det ja. Var det du ønsket, du ville kjenne litt på den følelsen. Ja, jeg ville kjenne litt på den, ja. Den siste der. Mm. Så du fikk ingen, det var ikke stående applaus når du kom inn, eller var det kanskje det likevel? Ja, det var det sikkert. Ja, for du, etter at du da ikke får ny kontrakt fra Glimt, har vært skadeplaget hele sesongen, så velger du å legge skoen på hylla. Ja, jeg trener meg opp hele denne 2008, og jeg jo trener helt frem til november. Den siste økta jeg har før jeg får beskjed om at det er slutt, det har jeg faktisk med han Åsmund her ute med. En til en, der en av de ja, første balløkten som er. Og da er jo tanken at jeg skal være klar da i januar-februar til å gå inn i laget da. Men sånn ble det nok, og det er for så vidt greit. Man vet aldri hvordan det kneet hadde vært, og det er jo ikke bra i dag heller. Så, nei. Så, ja. Men på Wikipedia-siden din, det er mulig den trenger en liten oppdatering, for der står det at du fortsatt vurderer comeback hvis helsa tillater det. Men du gjør kanskje ikke det nå lenger. Du har lagt den tanken fra deg. Nei, ja, Kjetil kan jo ringe meg hvis det er behov. Jeg var jo med Glimt opp med, til Alta på den cupkampen. Så fikk jeg jo være med opp. Og da var det jo noen som hadde sendt den der på Facebook til meg om at det står at ja, så sier jeg har skoene med, så hvis det er behov, så. Ja, nei, men comeback er langt unna, det du sier. Ja, det blir det. Men du snusa litt på alt da, rett etter Glimt. Ja, og Åsmund gikk dit. Åsmund gikk dit, og Åsmund tok kontakt om det var interessert, om jeg var interessert i det, men jeg så egentlig hvor det bar hen, og det er jo klart å reise opp dit, og jeg var etablert med familie her, og altså, så det var liten gevinst i forhold til alt det man måtte gjøre da. Så, ja. Ja, så da var historien om Vegard Sandnes som fotballspiller på det nivået over i 2008 da. Ja. Du snakket med en som du har spillet i lamme. Navnet hans har vært nevnt i løpet av den siste timen vi har pratet her. Men han ba meg om å ta opp et kallenavn som du fikk innen de spillegruppa da. Mørneren. Åja, oh, Mørneren. Hva er bakgrunnen for det? Nei, da, det var jo blant annet, det var jo at jeg skulle mørne de her. Han skulle ta meg ut av springinga. Ja. Og så skulle jo blant annet han Olav Råstad skulle stå inn i midtsirken og skumme fløten. Sånn at så det var liksom det. Jeg skulle mørne dem, og så skulle resten spille. Det var rollen. Men var det sånn at du fikk starte kampen, sprengde i senk, og så ble du tatt av, og så kom det inn en var det sånn dere holdt på? Neida, det var det, men det ble noe en sånn liten greie det der da. Ja. Ja. Du, vi har pratet i over en time nå. Tida går fort, vi skal runde av. Men vi var inne på det i starten, denne standingen som du har blant fansen. Og du var inne på dette med at du spiller bra mot Troms, at det kunne være en av grunnen til. Men du er en liten sånn kulthelt blant Glimt-supporterne. Og Martin Northfarm, han lurer på hvordan det føles å ha sin egen menighet. Ja, den der, jeg vet ikke hvor aktiv den menigheten er nå for tiden, men nei, det der var jo en artig greie for Facebook. Det var jo mye oppmerksomhet på den der. Så, ja, hva er historien her? Nei, det dukket vel bare opp en sånn her, noen som hadde laget en sånn her, jeg husker ikke hva den het nå på stående fot. Nei, klarer ikke jeg å huske heller.
det var et eller annet med meg da. Og så var det jo mye sånne her sitater med meg, sånn som alle sånne her Chuck Norris opplegg som ja. De hadde byttet det ut med meg da. Og så det var jo en greie på det da. Mm. Så den lever vel litt blant de mest hardbarka. Jeg vet ikke. Vi har fått flere spørsmål, blant annet fra en tidligere lagkamerat, Kristoffer Vatshaug, eller Paulsen som han vel heter da han spilte i Glimt. Han skriver, bortsett fra at du var nesten like god overalt på banen, hva mener du selv var dine største styrker, og i hvilken posisjon fikk du brukt de best? Nei, det var jo en del av min styrke og min svakhet, det var jo at jeg ble brukt overalt. Sånn at jeg har vel spilt alle posisjoner utenom sentral midtbane og midtstopper, tror jeg. Mm. Så man fikk jo liksom aldri, man ble jo brukt der man hadde behov. Det er ikke sånn som nå, der man har dobbeldekning på alle plasser og sånn. Så, men klart, det artigste var vel en periode når man fikk spille indreløpet på midtbane. Der var vel kanskje man fikk brukt seg mest, både offensivt og defensivt. Men, ja. Så, men helst i en sånn hengende spissrolle hadde jo vært det beste. Han, Kristoffer, spør også, lurer på hvor mange ulike adresser du har bodd på i Bodø. Hilsen tidligere flyttehjelp, skriver han. Ja, det ble jo litt flytting etter hvert som man fikk... Fikk jo to jenter mens vi bodde her, så det ble jo litt behov for litt større plass. Så jeg hadde jo en fast gjeng som var med å flytte. Så de har bært sine esker, og blant annet Kristoffer, ja. Ja. Flere spørsmål. Du var litt inne på denne HamKam-kampen. Kanskje det er det som er svaret på spørsmålet til Kristoffer Grorud, som lurer på hva slags kamp fra tida di Glimt som står sterkest i minnet. Jeg tror Stabæk hjemme i 2003 var en kamp der man ikke hadde spilt på en stund, man hadde ikke fått bidratt, og man kom inn og fikk kjøre en assist opp mot Anton Fredrik, som var kommet tilbake fra Hertha Berlin, og det betydde mye for han, og det betydde mye for meg. Jeg husker den situasjonen der, husker jeg så godt, og liksom få den der bekreftelsen på at man var en bidragsyter og ikke bare en mørner. Ja, ikke bare en så det er jo enkelte episoder, og klart at den semifinalen bort oppe i Tromsø var jo også en bra match. Det var en bra opplevelse, så det er jo litt sånn der han er, ja. Rog Tåsbotten på Instagram lurer på, av realistiske mulige overganger for Bodø-Glimt, hva slags norsk spiller ønsker du deg til Glimt nå før serien starter? Har du noen sånne drømmeoverganger? Jeg synes jo det har vært veldig artig hvis han, selv om han begynner å trekke litt på årene, at han, Anders Konradsen, hadde kommet hjem igjen. Men så er det jo kanskje, om det ikke er i henhold til Glimt sin politikk, det vet jeg ikke, men hadde han liksom lykkes kommet og fått et oppsving her igjen og fått unna alt skade og sånt, så hadde det vært en som man kunne ha likt å se i Glimt, tror jeg. Ja, er ikke han veldig bra på bakerste stolpe på corner? Spør du feil, mann? Ok, ja, jeg bare mente ut. Men Ulrik er på første, så han får aldri. Han står bare på bakerste og hedder i løsning. Ulrik stanger inn alt. Klas Holmstrøm spør om du har noen andre talenter enn fotball. Min store søster har hørt deg synge. Ja, kan du synge? Nei, jeg kan ikke synge. Men det må jo ha vært i forbindelse med, det var en sånn dag med psykisk helse vi hadde, der jeg og Åsmund
hadde en greie på kinoen, på Fram kino, der det var fullsatt. Jeg skjønner ikke hvordan vi torte det der. Men det var nå at vi skulle gjøre ting som vi, altså ut av komfortzonen da. Ja. Og da sang jo jeg, husker ikke hva, det var noe Westlife eller noe. Og han Åsmund hadde jo, han hadde jo skutt oss ut av køppen i kvartfinalen mot Brann med å sette straffen midt på han Håkon Ofte. Altså. så han tok jo den jo på storskjerm, så det var sikkert i den forbindelse. Ja. Nei, talenter. Nei, man har jo masse talenter, men jeg vet ikke hva man skal velge. Nei, jeg har ikke noe, dessverre. Er det noe vi kunne få dere med på nå? Sånn der type ting? Sønging, fullsatt kinosal og... Nei, det tror jeg ikke jeg hadde tørt det. Så det er, ja, det er rått gjort. Ja, det høres sjukt. Jeg tror ikke jeg hadde tørt. Vi tar et spørsmål fra Trulser på Instagram. Som, han spør, hvorfor blir du kalt, og her kommer det en setning på slutten som åpenbart er viktig, da, for han spør, hvorfor blir du kalt Vegardinho? Ønsker utfyllende svar, men ikke selvskryt. Ja, Vegardinho, ja. Nei, ja, det ble jo, det var vel, det fikk jeg vel kanskje litt etter at han, Kent Bergersen og litt med, inspirert av Thiago så jeg slo jo blant annet Kent Bergersen i fotballtennis, og han var jo en sånn teknisk vidunder, sant, i sin karriere, så det er jo noe å ha på CV-en, sånn at om det kom derifra eller om det var litt sånn her litt sånn ironisk, det kan jo være, men en brasiliansk navn, det har man. Ja. Du kom deg fint gjennom den der uten selvskryt, synes jeg. Ja, ja. Well done. Helt til slutt tenkte jeg skulle konfrontere deg med noe som jeg også har hørt fra en tidligere kollega av deg her. Jonas Kolstad, han fikk jo sitt eget TV-program, Kolstads Corner. Ja. Og så lurte han på om ikke jeg kunne spørre deg om hvor misunnelig og sjalu du var på at han fikk den rollen. Jo, han hadde jo det, og så var det var jo på ANTV det der. Han hadde Kolstads Corner. Og så hadde jeg jo kjøpt meg et sånt der pocketkamera, det som jeg nevnte i sted. Så skulle de ha noen sånne portretter også, de her. Så fant vi ut at vi skulle kuppe det der. Så når alle trodde at de skulle komme Kolstads Corner på ANTV, så kom Vegards Vinkel. Og der hadde jeg jo litt sånn her fleiping med det showet hans. Det der. Og så fikk jeg jo motsvar fra Jonas i neste episode da, så det ble jo en sånn greie det der, men det var jo veldig artig styr det der. Hvordan klarte du å kuppe sendingene? Nei, for jeg husker ikke hvem det var i Avisa Nordland men vi gjorde noen opptak der også, som jeg sendte inn til dem, og så klippte de det til, så Vegards Vinkel, sagt fra dem. Så det er artig greie. Høres ut som noe vi må gå i gang med igjen i Glimt, sånne type program. Jeg vet ikke, Vegard, vi har pratet i god stund nå. Er det noe du føler utsagt, noe du kunne tenkt deg å snakke mer om før vi runder av? Nei, jeg kan jo bare si, altså, det har jo vært en del sånne, ja, mye i media nå etter Espejord er kommet til klubben og kommet fra TIL og kommet til Glimt. Og vi hadde jo den samme runde når han Tom skulle gå. Han gikk jo rett før seriestart i 2007. Mm. Og jeg husker vi satt i garderoben, og jeg tror det var han Hoftun som informerte da om at klubben var blitt enig, og at han Tom kom til å dra oppover i løpet av en dag eller to. Men så hadde vi jo trening, så kom vi ut der, det var jeg og han Tom, og så var det jo han Jonas også som gikk der, så sier jeg, det er derfor du har vært så stille de her siste dagene, sier jeg til han Tom. Så hører jeg bare Jonas, og ja, han Quisling, han sa vel ikke så mye han heller de siste dagene. Så det var liksom svar på tiltale der, så han, Tom, han blir vel ikke mindre, eller mer pratsom da etter den kommentaren, men... Sånn at
Jeg tror jo at han Espejo har gjort rett, og han Tom har gjort det rett. Så begge har jo, han Tom fikk jo et oppsving på sin karriere, og det er jo det forhåpentligvis man skal, han også skal få da, her. Og dere behandler han Tom fint resten av treninga? Ja da, men jeg er ikke, jo, jeg hadde, når vi kommer på det der, jeg hadde jo, jeg var for 3-4 år siden når han var i København, så var jeg ned på en sånn familieturné i København. Og så var det sånn at en av de dagene så for vi på det treningsfeltet for å hilse på han. Og så endte det med at han kjørte oss da tilbake til hotellet da senere. Så satt vi nå der. Og det her var jo etter at serien var, så pratet vi jo litt om fotball. Så det var jo jævlig synd at Tromsø berget seg. Og det var jo så vidt at Tom holdt på å kjøre av motorveien når jeg sa det. Han måtte bare lente seg til sjåføren og bare kjekke på meg. Så jeg slapp av, det var en fleip. Så nei, jeg tror at den her rivaliseringen mellom klubbene, det må det være. Og så er det selvfølgelig noen som er mer såre enn andre overfor det her, men jeg tror at det kommer til å bli veldig bra både for ikke minst spilleren selv og de valgene de tar. Så det må føles rett for dem. Og det tror jeg han har gjort nå. Ja, vi satser på det, at dette blir nok en solskinnshistorie. Vegard Sandnes, tusen hjertelig takk for praten. Ja, det var veldig hyggelig. Så nå skal vi... Nå på slutten her så skal vi få flere av de Glimt-spillene inn på Sonans. Ja. Det er det som er målet. Må ha litt bagasje etter karrieren, så jeg vet om et par av gutta som ikke har fullført videregående, så her skal vi bare skyve dem inn på Sandnes med en gang og få det gjort. Ja, så nå har jeg fått et nytt sidekick her. Marius overtar rekrutteringen. Han er kjekk som sidekick, han Marius. Ja da, glimter til innimellom. Ja, da var praten med Vegard Sandnes overstått, Marius. En hyggelig prat. Veldig, trivelig og trivelig kar, ikke minst. Ja, absolutt. Gøy å høre litt hvordan det var for en 20 år siden nå. Ja, ikke sant? Nå prøver jeg å spille Chelsea, det har ikke blitt på deg enda, men... Nei, jeg har vel ikke mann på innsida der heller, men det er rimelig rått å ta turen fra Alta rett til Chelsea. Det er imponerende. Det er sjukt. Han var litt inne på her på slutten om at Tom Høgli, etter at han hadde fått beskjed om at han, eller etter at han hadde tatt valg om å dra til Tromsø, så tenkte jeg litt på det, for du hadde jo litt den der samme opplevelsen i Lillestrøm da du valgte å bytte klubb. Ja. Du skal slå på å fortelle hele historien på nytt, men jeg tenkte at det var en veldig fin grunn til å reklamere litt for denne episoden. Folk og ja. Høre hvordan du opplevde det. Ja, jo. Nei, det var jo spesielt. Det er jo ikke sånn at LSK og Strømsgods er bittre rivaler, selv om de ligger relativt nærme hverandre. Det er jo ikke som Lillestrøm-Vålerenga. Men det kommer litt reaksjoner og følelser der også. Men det er viktig også. Fotball er følelser, og man trenger litt meninger. Det er bare å klikke seg tilbake til episode nummer 20. Ja, så kan man høre mer om det. Du hadde et quizspørsmål til deg helt i starten her, for jeg vil jo at du skal lære litt mer om Bodø Glimt også når du er med på det her. Det tenker jeg er viktig. Og spørsmålet var altså kvaliken i 2007, en av de største kampene i klubbens historie på 2000-tallet. Hvem møtte Glimt, og hvordan gikk det? Svaret har vært her. Husker du det? Det var Odd. Ja. Det var 1-0 borte, 3-2 hjemme. 4-2 totalt. Ja, det er helt riktig. Klarer du å huske, det var ikke en del av spørsmålet, men husker du hvem som skåret målene? Det var Trond Olsen. Ja, han skåret 2. Skåret 2. Så er det så deilig når du får ordentlig brasilianer som jobber i akademiet i Bodø Glimt en dag i dag. Herregud, det var tolk for Pernambuco i hele fjor. Er det mulig? Så helt stille. Han heter Thiago. Thiago Martins. Yes. Stemmer. Akkurat som ute i stedet. Du har sikkert vært masse på Lillestrøm. Martin, å herre, ikke drar opp en gang. Det er den bruneste puben du finner i Lillestrøm. Ja. Nei, flott den. Og så skårer 3-2 mål på Aspmyra. Mm? Jeg sa det.
Hvem som skårer 3-2 mål på Aspmyra? Ja, det fikk jeg ikke med meg. Han heter Runar Berg. Det er helt riktig. Selvsagt. Du, strålende debut som sidekick. Vi gleder oss til å høre mer fra deg. Neste uke så er det Thomas Jakobsen som er gjest. Så da er det bare å finne oss i podcast-appen din igjen, og så høres vi da. Skal vi si det sånn? Ja, høres bra ut.